Vi skal egentlig det vi skal gjøre er å sjekke to tabeller mot hverandre. Og når vi skal regne ut antall dager mellom to datoer, så kan vi bruke datediff. To datoer her, minste, største. Med det her, så vil datediff returnere antall dager som er mellom de to datoene. Med en M så er det antall måneder, og Y er det antall år. Dere finner her på nett. Veldig praktisk. Regner på datoer. Så Access har veldig gode, eller VBA har veldig gode sånne datofunksjoner. Og det er veldig praktisk, for det er mye arbeid å lage det selv. Yes. Det var det som var grunnlaget. Og da har vi, jeg tenkte denne gangen å gå gjennom ferdige løsninger. For den har jeg her. I stedet for å programmere det direkte, skal vi snakke litt om de ferdige løsningene. Den enkleste løsningen er den her. Altså her har vi en liste over de tingene vi har sendt. Kodinummer bare er et tall her da. Men i posten har jeg litt mer avansert. Ordnummer gir blaffen i. Og dato sendt. Og så har vi hentet datoer, alt det her fra i fjor, men det gir vi blaffen i. Og så skal vi lage ikke hentet. Det er de som ikke er hentet. Så poenget er at vi har sendt noen varer, og noen av de er hentet. Og det vi egentlig skal finne ut, basert på kolonnummer, her ser vi at pakke 2 er hentet, 4 er hentet, 6 er hentet, 12, 13, 16, 18, 22, 23 er hentet. Så vi skal slå sammen de to tabellene. Vi skal finne de som ikke er hentet. Det kan vi gjøre på veldig mange forskjellige måter. En tungvint måte, den har jeg vist her. Hva gjør den? Vi kan si, ja, vi kan heller se på koden. Ikke så veldig stor program. Men det vi gjør her, er at vi går gjennom to tabeller i parallell. Og det, akkurat her kunne vi unngått det, men fordelen er at det er en kjapp løsning. Dette er absolutt den kjappeste løsningen. Ideen er at vi opererer med to rekordsett. Det har ikke vi gjort før, så det blir nytt her da. Og det er et tilfelle at du må bruke denne metoden. Som vi skal se senere, så kan vi unngå denne metoden her. Ok. Vi lager et sett som heter sendt. Og det er select alt fra de vi har sendt, order by kolonnummer. Den er veldig viktig her. Så gjør vi det samme med den fil vi får fra posten, det er de som er hentet, order by kolonnummer. Så det vi har nå da er to tabeller. Det er noe som har rablet på tavlen min her, det skal ikke ha noe avheng. Men kanskje det er jeg som har rablet litt på tavlen. Her. Vi har en tabell sendt. Og så har vi en tabell hentet. Og hvis vi så på, ja, jeg lager noen nye tall her da. Så vi har sendt 1, 2, 3, 4, 5 og så videre. Og så si at det er hentet 2, 3, 6, ja, vi kan lage flere. 6, 7, 8. Si at det er 2 og 3 og 6 som er hentet. Og begge er ordnet på kolonnummer. For det sa vi her, order by kolonnummer. Så det er sendt, og det er hentet. Til å begynne med, når vi åpner rekordsettet, så står vi der,
Och vi står där. Så det vi gör här. Vi öppnar bägge två här och så ser vi du var not sent the end of file. Så vi går igenom hela den. Right? Och hvis vi kommer till slutten på hentet så hoppar vi ut. Men vi ska se på vad som är grunden till det. Hvilke tilfeller har vi? Jo, vi har ett tilfelle her, en kollinummer i sendt og hentet er lik. Hva er det statusen vår? OK. Pokken er hentet, vi trenger ikke legge den inn i ikke hentet-listen. To, kollinummer i den er større enn kollinummer det måtte være en, vi skal kanskje ta den andre først som vi har den på tabelen ja, vi kan ta den, det punkt 3 det er et kollinummer i sent er mindre enn kollinummer i hentet. Ok, det er det tilfellet her. Hva gjør vi? Da er den ikke hentet. Og så move next. Så hvis vi starter her, kolonn nummer 1 er mindre enn 2, det betyr 1 er ikke hentet. Den skriver vi ikke hentet på den, det vil si vi putter den inn i en egen tabell, hva er det vi skal gjøre her, og de er ikke hentet. Og så flytter vi den frem til dit. Så skal vi lage et bedre eksempel her. Ja. Greit, flytter vi den dit. Da har vi to like. Da er alt i orden. Pakken er hentet. Vi flytter begge to frem. La oss si at vi fikk 4 her da. 4 der, og 3 her. 4 større enn 3, det må være en feil. Da har vi en pakke som ikke er sendt, som er hentet. Det må være en annen feil i vår programsystem eller i posten sitt system eller et eller annet. Så det er de tilfellene. Så poenget er at vi har disse pilene her som vi hele tiden vet hvor vi er i filen. Vi flytter de frem med move next. Vi flytter denne frem. I det tilfellet her pakke 1 finnes ikke hentet. Pakke 1 er ikke hentet. Vi flytter den pilen frem. Ikke den. Den står fortsatt på 2. 2 og 2. Alt i orden. Pakken er hentet. 4 og 3, da har vi en alvorlig feilsituasjon. Så vi glemmer den. Vi regner med, men vi kan reagere på den nå. Så får vi, vi to var greit, vi flytter den frem til 3. Vi samler 3 og 3 hentet. 4 og 6. 4 er ikke hentet. Flytter den frem, sammenligner 5 og 6. 5 er mindre enn 6, ikke hentet. 6 og 6, hentet. Og det er det vi gjør her. Fordelen her nå er at vi går gjennom datasetten i parallell. Bare en gang i hvert datasett. Det er en kjapp løsning. Og det gjør vi her. Vi kan selvfølgelig nå som helst når vi går gjennom sendfilen, komme til slutten av hentefilen. Det gjør vi her, sant? Når de to er like, da alt i orden, flytter den pilen frem til dit. Denne flyttes frem til hit. Vi har end of file. Og hva gjør vi da? Jo, da hopper vi ut her. Nå trenger vi ikke sjekke mer. Vi har gått gjennom alle de som er hentet. Resten i sendlisten er da ikke hentet. Skal
vi se. Ja, vi lägger hentet dato in i sandfil. Det är det jag väljer att göra här då. Så hvis vi ser på den här, vi kunde kört den i sån debuggingsmodus. Så nu startar vi på toppen av bägge filerna. Första kolin nummer 1 i sandfilen. Det kolin nummer 2 i hentefilen. De är inte lika. Hentesekollnummer är större än sandsekollnummer. Den är 2. Vad ska se här? Vi ser 1 och 2. Ser dere her, hvorfor er dere enige at 2 er større enn 1? Her ser dere problemet med programmering, her må vi ha tunge bein til bunnen. Hvorfor ikke 2 større enn 1? Ja. Den er en av grunnen vi definert som string. Det er nok en feil i deklarasjonen, men nå har jeg fikset det her da. Hva? Nei, den får ASCII-verdien. Men 1 er jo altså ASCII-verdien til 2, eller 2-tallet. ASCII-verdien til 1 er mye større enn 2. Den er, ikke jeg husker, 70 et eller annet. Så det er litt nifst da, men hvis vi ser nøye så ser vi at den har, akkurat som du påpekte, den har anførselstegn, altså det er en string, mens den ikke hadde. Men nå blir den omgjort til tallet 1, og 2 er større enn 1, og da flytter vi den sant 1 frem. Det er riktig. Ok, ikke kom til slutten. Nå har vi nummer 12 er neste i den filen i testopplegget vårt. Og er 12 større enn 2? Er lik 2? Nei. Er 2 større enn 12? Nei. Og da har vi fått en feil i fil da. Dårlige data. Vi går og ser på datafilen igjen, så får vi kanskje fikse de litt. Kolinummer. Det kan nok være... Ja, nå er selvfølgelig number. Da har vi fått 1, 2, 3, 4, 6. Åh, vi kom til 12. Ok, vi har den. Og så har jeg hentet 2, 4, 6, 12. Ja, det ser fornuftig ut det da. Skal vi kjøre en gang til da. Ja, mulig test. Nå har vi tatt den ordnet. Første er 1, det stemmer. Og den filen er 2. Er 1 lik 2? Nei. Og da trenger vi den lenger. For nå har vi omgjort det her til integer. Ja? Hvorfor bruker du ikke hele navnet standardsett, eventuelt sendt? For at på en del oppgaver som jeg har gjort i øvinger og sånn, så har jeg brukt standardsett. Ja, men husk på at det her... Det navnet der vi først skrev standardsendt. Det kan du kalle hva du vil. Du kan kalle det Erna Solberg hvis du vil. Men det står jo sett. Eller, ja, sett må jo være, men uansett det, ja. Det er rekordsett. Det er et reservert ord. Men her kan du kalle det Nils eller Per eller hva du vil. Men vi har bare kalt det STD-sett. Bare for... Du trenger det ofte, så hvorfor ikke? Vi har
fast navn. Tenk å bruke i for variabler n og d og sånne ting. String SQL er også et navn jeg har funnet på. Men her har vi to rekordsett. Et sett er sendt, et sett er hentet. Og her sier jeg select alt fra sendt og den med kolinummer. Sett er sendt til den der. Da har jeg opprettet data rekordsettet sendt. Og her oppretter jeg enda et rekordsett som er hentet. Det du vil oppdage når du jobber med to rekordsett, det er at den vid blir vanskelig å bruke. Så da velger jeg å ikke bruke den i det hele tatt. For den gjelder bare for det ene datasettet. Så derfor sier jeg, du var not sent sin endofile. Jeg går gjennom hele sendtabellen. Nedover her. Er vi kommet til slutten i hentet, da trenger ikke vi gjøre mer, så hopper vi ut. Er de like, de to her? Nei, for en er ikke lik to. Er to større enn en? Yes. Da hopper jeg en frem i sendt rekordsettet. Og det er fornuftig. Det betyr at den pakke 1, ikke hentet, jeg legger ikke inn noen hentedato på den. Neste rekordsett, kode nummer 2, det er lik hentet, da er den hentet, jeg legger inn. Og det jeg gjør nå, nå skal jeg oppdatere hentet dato i settet. Posten sier pakken ble hentet i 12.8, jeg legger den inn i sendfeltet mitt. Og da må jeg på forhånd si edit. Nå ønsker jeg å endre på rekordsettet sendt. Ikke F9, F8 skal jeg ha. Så legger jeg inn ny hentet dato. Og så gjør jeg endringen der, sendt.update. Det som skjer nå, er at den første rekorden i sendt har nå fått hentet dato. Lett å si om det er tilfellet. Den nummer 2 fikk hentet dato. Hentet fra hentet fil. Det der ser loven ut. Ok. Nå har vi funnet ut pakke 2 er hentet. Jeg flytter til neste pakke i sendfilen, og også til neste pakke i hentefilen. Vi er ferdig med pakke 2. Gå opp igjen her. Nå har jeg leser kode nummer 3, og det neste som hentet til 4. Kode nummer 3 er altså ikke hentet. Derfor flytter jeg meg et hakk frem i sendt rekordsettet. Og så er nå kommet til pakke 4 i dette settet. Så det vi egentlig gjør, vi går nedover to lister, og så ser vi på de, så flytter vi frem sånn, så det er hele veien nedover. Fordelen med denne løsningen her er at den er effektiv. Vi leser hver tabell bare en gang. Er det 10,000 rekord, så betyr det ingenting. Men hvis det her var et svært firma, hvis det her var Amazons system, der de sender ut 100,000 bøker hver dag eller noe sånt, så vil det her være betydning at vi fant en effektiv løsning. Så vi går nedover her. Hva har vi nå? Nå har vi kode nummer 4, og 4 er hentet. Altså legger vi inn datoen, oppdaterer den. Nå har vi kommet til kode nummer 6, og den er hentet. Legger inn datoen, går frem. Nå har vi kommet til kode nummer 8, og den er ikke hentet. Den neste som er hentet er 12. Altså går vi move next, går til 9. Nei, nå er neste etter det var 12, ja. Og den er hentet, legger inn dato der. Så har vi kommet til 13, og den er hentet, legger inn dato. Og så har vi kommet til 16, og 16 er hentet, så alt er fryd og gammel. Og så har vi kommet til 18, som er hentet her. Legger inn dato for den. Nå skal vi snart hoppe ut. 19 og 22. Nei, 19 er ikke hentet. Neste nummer 20 er ikke hentet. 22 er hentet. Nå legger jeg en dato og henter dato der. 23 er hentet. Nå begynner vi snart å komme til slutten her. Der! Nå kom vi til slutten av hentet fil. Det er ikke flere filer hentet. Det betyr at resten av de vi har sendt er ikke hentet. Men vi hopper ut, kommer hit.
Og så sletter jeg den ikke hentet tabellen. Og så går jeg gjennom her. Select stjerne from sent, hvor hentet dato ikke satt. Så nå plukker jeg ut alle de som har fått, som ikke hentet. De som hentet, de glemmer jeg. De er vi glad for. Kundene hentet, de er vi bryr oss, vi er ferdige med de. Men det er disse som ikke hentet. Og så regner jeg ut hvor mange dager det er fra i dag og til sendt dato. Og siden vi opererer da med datoer i 2013, så blir det veldig høy her. Oi, den har ikke blitt hentet på 424 dager. Og hvis det er større enn det å tallet oppgir til 5, så legger vi den inn her i ikke hentet. Så ikke hentet, det er filer som ikke hentet, nei, pakker som ikke hentet på mer enn det antall dager som jeg oppgår. Så det er fordi at jeg sender ut ordre, og så kommer det til posten, og så må jo kunden få noen dager på å hente det. Så jeg sier, hvis jeg sier 5, så er kun interessert i de som har lagt på postkontoret mer, eller det er mer enn 5 dager som jeg har sendt. Jo, men det er kanskje litt lite, fordi at siden det tar 3-4 dager å sende pakken, så må kunden i hvert fall få en uke på å hente den 6 dager. Siden 10 dager vil det kanskje være riktig opp. Så de som går inn i denne ikke-hente-fil, det er de som ikke har hentet på 10 dager. Og det bruker vi inn i en insert into, setter inn den filen der. Ser vi på ikke-hentet nå, så er det en rekord. Kode nummer 1. Den er ikke hentet innenfor de antall dager. Kjør resten. 6 order ikke hentet, 5 dager til besendt. Se ikke hentet tabell. Og da kan vi se på ikke hentet tabell. Det er de som ikke hentet innenfor det antall dager som jeg oppgav som kriterie. Se på sendt. Så de pakken som er hentet, fikk den dato for den dagen de var hentet. Det her skal vi gjøre flere ganger, gå gjennom 2 tabeller samtidig. Det betyr bare at du må holde orden på hvor du er, og at move next blir litt avhengig av situasjonen, sånn som her. Sånn, her hadde jeg move next betinget. Hvis det var den betingelsen, så tok jeg move next både på sendt og hentet. Hvis det var den betingelsen, tok jeg move next bare på sendt. Og hvis jeg fant den betingelsen, da fant jeg en pakke som hentet, men ikke sendt. Altså en feil et eller annet sted. Så det nye her er at vi jobber med 2 datasett samtidig. Og da må vi holde orden på hvor vi er i hvert sett. Ok, dette var én løsning. Det er en annen løsning selvfølgelig. Skal vi ta kopi av denne her? Ja, hva skal vi kalle den? Den skal vi kalle pakkekontrolloppslag. Det vi kan gjøre her da, en litt annen løsning, jeg kommer bare til å fikse på denne, vi har bare ett rekordsett. Yes. Det vi gjør her da, jeg vil gå gjennom alle som er sendt, akkurat som før, og så vil jeg sjekke for hver om man er hentet. Så det jeg sier her, så jeg vil lage en sub eller funksjon, så sjekker om man er hentet. Kanskje vi skal lage en funksjon
if hentet. Og nå kan vi ta en bid, for nå har vi bare ett datasett. Det vi gjør her da er at jeg spør, er dette kolli-nummer, ikke det det heter, hentet, den skal jeg legge inn dato. Det var edit, i beskjed om at jeg skal endre. Hentet dato er lik, oi, vi må ha en dato her, og så må jeg si update. Den skal ha sånn. Dato, den må returnere dato. Og da gjør jeg det som jeg ikke gjorde, sa jeg pleier, ofte ikke gjorde. Der får jeg en funksjon som returnerer om han er hentet eller ikke, og hvis han er hentet, returnerer han en dato. Den dato må jeg deklarere. Så må jeg definere funksjonen. Jeg kunne hatt en sub, men det var litt pent her å ha en funksjon. Private function hentet by val kolli-nummer, eller nummer kan vi kalle den, as, eller long vi kalte den, ja. Og skal vi returnere en dato, date, funksjonen returnerer boolean. Ok, det vi gjør nå da, for hver pakke som er sendt, jeg går gjennom denne her, pakke for pakke, ta move next, det er mer sånn som vi gjorde det før, for hver, jeg går gjennom denne her, og for hver pakke spør jeg, er den hentet? Og hva må jeg gjøre her? Jo, nå må jeg gjøre et oppslag i den tabellen fra postverket, og se, finner jeg den pakken med det kolli-nummeret? Det her blir en enkel programmering, men det er litt, hvis det store datasett kommer til å gå sent. Her kan du få lov for standardsettet ditt. Ok, vi skal gjøre, jo, vi skal select stjerne from hentet, from hentet, where kolli-nummer er lik nummer. Set, standard set, lik current. db.open record set string sql with standard set. If hvis vi er på slutten, det betyr at vi har fått returnert et tomt datasett. Hva betyr det? Kolli-nummer fantes ikke. Er han da hentet? Nei. Hentet er lik false. Hvis ikke, så har vi altså funnet kolli-nummer i hentet-filen. Og da sier vi hentet dato er lik standardsett sitt, ja, hva heter den der? Hentedato, det var noe litt rart da. Men, vi godtar det. Hentedato. Og hentet er noe lik true. And if lukk datasettet and vid. Yes! Ok, hva skjer nå? Jeg har en helt standard deklarasjon av et rekordsett, jeg kalte det sendt. Jeg går gjennom alle poster i den sendtabellen. Det gjør jeg her. Hvis, og så spør jeg, er kolli-nummer som jeg nå har sendt, er det hentet? Hvis svaret er ja, så legger jeg inn datoen i det datasettet jeg er i nå.
Hvis ikke, så går jeg videre. Hva gjør denne her hentet-funksjonen? Jo, den leter i posten sin tabeller etter det kolinummer. Finner han kolinummer, returnerer han datoen og hentet lik tru. Det er ikke returnerer han hentet lik false. Svakheten med den løsningen her er for hver rekord i sendtabellen får vi ett oppslag i hentetabell. Men som sagt, er det 10-100 000 rekord, så går det her ganske fort. Men klart, har du sendt 10 000 pakker, og posten returnerer en fil med 200 pakker som er hentet, så får du 10 000 ganger 200 oppslag. Sant? Og det får jeg til å bli 2 millioner oppslag, det er mye det. Så denne løsningen er lite effektiv. Men den virker. Resten er vi akkurat som før. Skal vi se om den fungerer. Vi kan ta en debug. Ja. En sub. Skal vi se. Vi har nok sikkert rotet litt. Do loop if and if move next. Kanskje jeg har slettet noe nedi her, så jeg skulle ha slettet. Her ser dere hvor viktig det er at dere har struktur i programmet med innrykk. Når jeg fikk denne feilmeldingen at denne N-subben kom litt for tøft. Det var rart de begynner til, kanskje hva feilmeldingen sa. Expected and vid. Åja, her har jeg glemt. Ser du hvor fint det var lett å se feilen? Og så pleier jeg å putte closen her da. Da. Debug. Yes. Nå virker det her, vet du. Vi kan jo save. Review. Da var det 430 dager ikke hentet. Ah. Hent. Hva heter den? Hentet dato da, kanskje? Da ser du, jeg kaller den hentedato etter å hente dato andre sted. Men det går bra. Null order ikke hente 34 dager etter vi har sendt. Det var kanskje litt drøyt med 430. Jeg kan kjøre om igjen. 400 da. Tre order ikke hente 400 dager etter vi har sendt. Se ikke hentetabell. Her ligger de. Helt supert. Vi kan fikse litt på den igjen. For den er det ikke kjenner se ikke hentetabellen. For hvorfor skal brukeren gå og finne den tabellen? Og helst bør vi skjule tabellen for bruker. Så vi fikser det her. Vi gjør den her litt mindre. Så får vi plass til en subform her. Ha. Og da kan jeg fortelle dere om subform som vi sa vi skulle si litt om. Subform finner jeg oppi her. Det er se. Hvor pokker er subform? De endrer på ikonene, vet du. Det blir så vanskelig, for jeg finner ikke igjen det. Ja. Use existing table and queries. Ja. Table hentet, ikke hentet, skal jeg bruke. Ja, jeg kan overføre begge to. Den har god plass, den der. Det var et håpelig lagen som stod. Vi ser, vi må fikse på den her, for denne, dessverre, så lager han det. Altså, det forstår ikke hvorfor de gjør. Det virker jo det her, da. Altså, det kommer ikke til å virke noe annen grunn. Men det er ganske rot. Ja. Ok, vi kan jo si at det er greit nok. Ja. Det er vel en grei nok struktur. Vi kan gjøre det. Forsøk en gang til, da. 5 dager som vi hadde i sted. 6 ordre ikke hentet. Men hvor er de 6 ordrene?
jeg må oppdatere den tabell. View, design view. Hvorfor han skal ha det så? Det er veldig rart. Nei, nå vet du hvorfor han... Han bruker ikke det formatet her. Ja. Men det er en deal. Altså, han tegner det sånn. Men vet du hva han gjør? Hvis du kan se på den tabellen her. Properties på den. Bruker han datasheet view. Det blir tabellsyn på tabell. Jeg pleier, må jeg si, og så gjør jeg sånn. For jeg har kontroll på det her selv. Jeg tar den der og drar opp dit. Nei, men jeg vil jo ikke ha med den, din tosk. Ah, this is basic, vet du. Nei. Den, jeg skal bare overskriften der. Han forstår ikke hva jeg holder på med, skjønner du? Ordenummer der. Den opp dit, den der. Så i headeren legger jeg inn overskriftene, hvilket er naturlig. Og så styrer jeg det her skjemaet akkurat sånn som jeg vil. Da har jeg full kontroll. Denne datasheetet bare gir oss en sånn tabell. Den skal jeg med opp dit med den. Dra den bort dit. Så gjør jeg på den måten her. Så får jeg full oversikt. Kan styre feltene akkurat som jeg vil. Hvor store de skal være, sånne ting. Der blir det mye finere, vet du. Og så tar jeg den opp hvis jeg har stor plass der. De to der bør kanskje være like. Ja, hvor var det align nå var igjen da? Design, kanskje? På range. Og så der line, ja. Ja. Det skal topp, og så size to shortest. Ha, da ser det ganske fint ut, sant? Hvis vi nå ser på det her, da, vi må lage det her mye mindre. Vi kan ikke holde på med det så svære, sur på med det her. Det her er pynt, altså. Men, da må jeg si at for denne her, jeg skal ha ikke datasky som visning, men continuous form. Da får jeg det jeg vil ha. Og så tar jeg vekk noe sånne navigations button og sånne ting. Da vet du. Så må jeg på home view. Da ser det finere ut, sant? Ordnummer, kodenummer. Du kan fortsette å justere. Bortsett fra en ting, han blir ikke oppdatert. 500 dager, 0 ordrer, det står ikke 0 her. Hva er feil? Feil er at vi må fortelle VB at denne endrer seg. Hva heter denne her? Den heter ikke hentet subform. Ta kopi av den. Gå inn i koden her. Stod det. Den tar vi vekk. Nå har vi det subform. Og så må vi si hake. Det er en blank inn i det navnet her. Ny hake. Sin re-query. Da forteller vi at kjør den spørringen der på nytt igjen. Oppdater subformen med de data du har. Og da vet du om det her til å virke som en drøm. 500. Ingenting. 4. Alle 6. Ligger her. Så bruker du subform er en fantastisk enkel og grei konstruksjon. Kan brukes til et hav av forskjellige løsninger. Og du kan legge inn knapper her og farger og gud vet hva. Veldig greit. Men du må huske å oppdatere. Ok. Hva har vi gjort så langt? Vi skal ta en liten pause snart. Vi har laget denne her. Denne varianten var veldig enkel å programmere, for det er nesten standard programmeringsløsning. Vi har gått gjennom
tabellen over alle pakkene vi har sendt, og for hver pakke så spør vi en hentet. Da gjør vi altså et oppslag i postens tabell. Grei programmeringsløsning, det standard måte å gjøre det på, krever litt av posten. På eksamen så ville dere fått A på denne her, uten videre. Dere ville fått A pluss hvis dere i tillegg hadde sagt at en usvakhet med denne løsningen er at han gjør et oppslag i hentetabellen for hver eneste bok eller forsendelse som finnes i sendtabellen. Den første løsningen, som gikk gjennom begge tabeller samtidig, går gjennom sendtabellen én gang, hentetabellen én gang. Så er det 1000 rekord i sendtabellen og 300 i hentetabellen, så leser han 1300 rekord. Denne løsningen her vil da for det samme lese 300 ganger 1000, det er 300.000 records i prinsippet, altså slå opp, lete gjennom. Og så er det en siste løsning, den skal vi ta etter pause. I neste uke skal jeg summere opp dette med subber, funksjoner, parametre. Se litt på hva vi egentlig har brukt der. Det vi hadde her var noe nytt. Det vi hadde, som dere så, så hadde vi her en funksjon som returnerte en verdi, true-false, i tillegg returnerte han en dato i visse tilfeller. Jeg sa at jeg ofte laget subber når de skulle returnere flere ting, men det var litt fristen å kunne skrive if hentet sånn. Det blir litt mer elegant. Så jeg har ikke noe, jeg skifter hele tiden, men den returnerer to ting, men dato er bare aktuell dersom man er hentet selvfølgelig, ellers ikke dato definert. Edit update må dere ha når dere endrer på et rekordsett dere holder på å lese. Da forteller vi VB, du, jeg har tenkt å ajourføre den rekorden jeg er inne i. Legger inn nye verdier, og så sier jeg til VB, legg inn de nye verdiene og oppdater. Det er ganske logisk, egentlig. Ok, pause til halv blir det. Får en halvtime til på slutten.